Hei, jeg heter Daniel, og jeg skal rappe litt for dere. Hør nå. En kort og en lang, en pyramid, en stang. En kan et krus, et bitte lite hus. Velkommen til Åsane Folkehøyskole. Skole. Skole. Her den beste skolen på vår klode. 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 Velkommen til Åsane Folkehøyskole. Skole. Skole. Her den beste skolen på vår klode. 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 Representen Åsane. Okay.